Rundsengen kjører hardt, og Nilsen gjør det han kan for å henge på. Oi, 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 oi! Rundsengen ligger jo nesten med rumpa først gjennom svinga her nå. Hadde den beste linjen. Dette blir jevnt av Øversveen. Oi, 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 oi! Øversveen var innom samme punktet som Rundsengen tangert i stad. Men nå har Rundsengen vært en liten tur i veggen. Det ser ut som det. Ja, det det knust glass. Åsmund i frisk driv igjen. Dette bokstavelig talt til frisk driv. Åh, fint der! Låsing av bakhjulet innom veggen der. Og det bom spiker igjennom den storsvingen. Motor og bakhjul. Det ser jo vanvittig fett ut, dere. Gi ham en ordentlig applaus, Øyvind!